her. Hallo, er det noen hjemme her? Hallo? Her er ingen. Aldri vært noe her. Det er ingen her. Ingen her. Jeg satt og dreit, jeg. Jeg har gått meg vill, og så lurte jeg på om dere kanskje kunne... Ja, fortelle meg veien til... Er rundt svingen og til høyre. Nei, det er jo rundt oppe til venstre. Vi stille der rundt venstre opp bakken. Ja, nettopp, ja, ja. Altså, nå bor jo jeg hos en... Ja, altså, det er en fetter av min far, som har en nydelig bruk, og så var jeg på vei gjennom skogen. Det er lærmsunge. Ja, så vondt for deg, da. Hvorfor det? Nei, jeg tenkte bare at det er jo vondt for gutten å vokse opp uten... Jeg fikk en skuteresker i huet. Det var jo for jævlig vondt, da. Jeg merket ingenting, jeg. Det ble kul. Det er riktig som han sier. Jeg har kul her, jeg. Jeg har kul også. Ja, har vi det krabbe på? Ja, vi krabber på, vikara. Ja. Krabbe på. Ja, men jeg tenkte det. Dere har ikke et glass nysitt melk jeg kunne kjøpt, da. Vi har ikke noe melk for at jeg har fått trakket et unge. Men har du penger, så kan du få deg en bæta bort til senga. Ja, nettopp, ja, tusen, ellers, tusen takk. Er det noe gærlig med kjæringa mi, ja? Å, nei, galt, nei. Er det deg det er noe gærlig med? Nei. Har du ikke rongen i påsen? Har du ikke rongen? Det er ikke farlig å få pris på kølla. Vent, vent! Ja, foran kveik, og jeg har fått masse pels på kølla her. Få pels på kølla, få mye pels. Nettopp, ja, det er jo utrolig flott det gårdsbruk dere har her. Dere gjøksler jo ned med dere svett og tårer, og bor i et lykkelig fellesskap, og tar vare på de gamle, og de... Det er en far. Ja, det er en far. Må få blod i huet på han, så han ikke dabber. Ja, men da tenker jeg at jeg også sier tusen takk for en artig prat. Ja, takk for... Hei! Han har fine klær. Ja, jeg er løst på skoene. Nei! Iver, det er noen i fella. Jeg rakk å drite ferdig. Det er ny rekord. Det er noen i fella, Iver. Sveter om hun har gull i tenna. Du sveter om det er en dundertøy. Jeg vil ha skoene, Asis, Iver! Iver!